ære og vår vannmakt i en informasjonsfilm fra Sjøforsvarets overkommando. Sjøforsvarets mange nye oppgaver gjør at nye elitegrupper stadig må utdannes. Vi skal i denne filmen vise noen av disse elitegruppene under utdannelse og på oppdrag. Her ser vi kystberedskapsgruppen, som på kort varsel kan rykke ut for å forsvare våre mange fjorder og skjær mot fienden. Marinejegerne er den av elitegruppen som kanskje har den mest krevende utdannelsen. Her har alarmen gått, og vi ser dem rykke ut for å finne og tilintetgjøre en fiende som har skjult seg i havet. På overflaten ser kanskje alt rolig og fredelig ut, men mange vet ikke at nede i dypet kjemper tusenvis av menn hver eneste dag fra 9 til 4. En helt annen oppgave har marinens froskemenn. Deres spesialoppgave er først og fremst patruljetjeneste i forbindelse med våre strategisk viktige oljeforekomster i Nordsjøen. Teknikk og presisjon er et stikkord i den ytterst krevende utdannelsen. I våre mange, lange og dype fjorder er det rike muligheter for fienden til å trenge seg ubemerket inn, om ikke det hadde vært for Sjøforsvarets alltid vaktsomme ubåter. Denne typen er enmannsbetjent og har inngang foran. En effektiv farkost i våre trange, norske fjorder. RTB-tjenesten er populær. I disse små, effektive fartøyene har mange norsk ungdom satt sjøbein for første gang. Rotorpedobåten er spesialkonstruert for søking og tilintetgjørelse av fiendtlige ubåter. Og i en slik situasjon kan det ikke være greit å være russ eller være fiende. Den satt, tenker jeg. Men ikke bare opererer RTB-tjenesten med komplisert visuelt peileapparatur, men også ytterst avansert lytterutstyr er nødvendig. Tampen brenner. Der, ja. Akkurat. Ikke der, nei. Heller litt bortover her. Slik, ja. Som vi ser, er fartøyet meget lett manøvrerbart. Der har vi en. Der. Nei, ikke helt nøyaktig denne gang heller. Og der har vi en, ja. Og nå slipper han ikke unna. Men denne gang, som sagt, må det tyngre skyts til. Der, tenker jeg den satt jeg. Dristighet og utholdenhet er daglig kost for Sjøforsvarets elitegrupper, som ofte får oppdrag som kan føre til at de får tjenestegjøre i farlige farvann. Og ofte alene. Oppfinnsomhet er heller ikke noe man forakter i Sjøforsvaret, noe denne soldatens kamuflasje er et bra eksempel på. Om ikke alle oppgaver i Sjøforsvaret er like spennende, er de alle like viktige. Ikke minst gjelder dette kystvakten. Her er han. Her slår bølgene mot stranden i en av våre kjente og kjære vestlandsfjorder. Men hvem vet hvor denne fjorden vil befinne seg i morgen? Det vet bare Sjøforsvarets overkommando. Fjordflytting er nemlig en av de mest interessante nye oppgaver i Sjøforsvaret. Ved flytting vil hele landskapet endre utseende og skape forvirring og panikk hos fiendtlige spionfly. Her ser vi en topptrent eliteavdeling i ferd med å sakte men sikkert å flytte en fjord fra et sted til et annet. Hvor er selvfølgelig topp sikkerhet? Det er ingen hemmelighet at disse karene kan sin jobb og kjenner sin plikt. Men så endelig er det permisjon. Landlov. Og soldatene kan hvile ut etter ukes strabasiøse øvelser i den trygge forvissning at de har gjort sin plikt mot konge, folk og fedreland, slik at vår frihet og uavhengighet fortsatt kan bestå slik de har gjort sin Eidsvoll 1814. Og så slutt på vår ære og vår vannmakt i en informasjonsfilm fra Sjøforsvarets overkommando.